Men hvordan du definerer godfotteorien i kortform? Det vil si at du aktivt går innfra og bruker medspilleren din for at helheten skal bli best mulig. Å sette opp folk i situasjoner de behersker best mulig, så ofte som mulig. Meget god del. Altså, vi har jo den filosofien at det er flere du kan avslutte med. Altså ved innlegg og sånn, det er større sjanse eller mindre sjanse for at du får farlige kontringer imot. Da har vi sammen et grunnmønster, hvis du kan det, sammen, så oppstår det et hav av kanaler. Hvis ballen var i høyre backposisjon, så var sentralen spillbar, innerløperen lot som en møtt, starta, og sidespissen høyre hadde allerede starta. Og for å skape trøkk i midten, eller det, jo, der målet står, så skjær du med sidespissen venstre. Forsvaret skårer! Flere sammen. Forsvaret, det blir også forslått inn! Og Tristan Mare for et mål! Min igjen. Fin ballkontroll. Veggspill. Å, dette er bra! Ja, og så setter du det! Ja da! Og den var bra, det er en glimrende ball. Og så er det bratt på. Ja, det er i visjonen. Strålende gjort. Legger den ut. Ståle Stensås! 2-1 til Rosenborg! Du opplever å lykkes sammen, ikke sant? Og det er mye sterkere enn bare det å oppleve å lykkes som individ. Vi skal snakke mest om fotballfag, Nils, men det Rosenborg som du kom til i 59-60, ja. Hvordan var det? Hvordan så dere ut? Hvordan trente dere? Jeg må si det at når jeg tenker baklengs, det er det man gjør best, vet du. Så kom jeg til en klubb som ville ha noe mer enn det de egentlig var tenkt til. Altså, Rosenborg lå jo midt i arbeiderstrøket i samband med Trondheim Mekaniske, ikke sant? Inn på Rosenborg da. Det var aldri snakk om at Rosenborg skulle være en arbeiderklubb, altså i arbeideridrettens å representere der. Det var aldri snakk om det. Men det var liksom det at man skulle videre hele tiden. Og Rosenborg da, sånn som det oppstod i 1960, ikke sant? Det var en blanding av en 2-3 skikkelig veteraner. Sånn som en Sverre Fornes-keeperen, Ola Wang, ikke sant? Knut Næss. Og det var nesten Karsten Dreyer. Ellers var det bare juniorer. Og det er ganske interessant, for det hadde å gjøre med at det var en satsing da. Gjennom to ildsjæle. En var jo en Richard Darrell, som ble oppmann for det unge laget til Rosenborg i 60 da. Uten å gå så mye detalj på det. Og en person til som akkurat nå skulle til å si, Kurt Kristiansen. Og noen flere som liksom satsa på juniorårganger. Det var noe i den gruppa der som i hvert fall inspirerte en ung, uerfaren årtaling. Det handler jo om at Rosenborg da er vi har en spillestil allerede da, som du kan kjenne igjen i de beste årgangene som du selv spilt på da. Altså, på 90-tallet, 1990-tallet, og et stykke utover 2000-tallet. Når du sier likhetstrekk på spillestilen, var det at det var en
angrepsvillig måte å spille på, en uredd måte å spille på. Var det noe i systematikken? Kjempegodt betegnet det. Mm. For det lå i det med at du skulle være noe mer. En djervhet. En djervhet. Og, jo, det handler, altså, det er jo en del av det offensivt vi snakket om. Mm. Men altså, at du skulle noe mer. Mm. Og vi skulle gjøre ting som andre han ikke har gjort før. Mm. Og det var jo betegnet da, når jeg kom fra Orkdalen da. Og liksom var der på juniorlandslaget, sant? Og på den første treningen da, så fikk jeg beskjed om at av en kaptein Kåre Rønnes, at her spiller vi ballen til nærmest hvit, ikke sant da? Det vil jeg så si. Så det er liksom det å bygge opp bakfra, ha kontroll hele veien, fram til skåringsøyeblikket, det er, det stammer faktisk da, helt tilbake til 60-tallet. Ta styring på fotball, også noe av det du sier, det oppfatter jeg som en sånn, en lyst til å utvikle noe, til å bryte noen grenser, og også da kanskje ligger det en slags sånn lærings- og utviklingskultur i det. Ja, helt. Utvikle prestasjoner. Ja, ja, helt, ja, det var liksom, vi spilte oss jo opp da i hovedserien, heter det den gangen. To avdelinger. Det var jo sånn at Møre da, og Trøndelag spilte om en plass. Og der møtte vi da Kristiansund i to kamper, og vant begge. Mm. Og da kommer vi da til hovedserien. Og da var det også det å være offensiv, ikke sant? Og liksom angrepsspillet, det å ha det, og det henger sammen med å ha det artig, altså. Mm. Altså, vi forsvarte oss, vi var nødd, men vi var best til å angrepe, også vi som egentlig skulle ha forsvart oss. Jeg tenker på, jeg spilte jo back, ikke sant? Var du en offensiv back, Nils? Jeg har alltid vært litt usikker på det. Jeg ble veldig etter kvart, da. Ja. Sånn, for i utgangspunktet så fikk jo ikke bekkene gå over midtstreken. Da var det jo katastrofe av offensivt spill. Mm. Men husk på at vi spilte jo, skal vi si, vi spilte jo med fem angripere da, vet du. Ja. Med to vinger. Midtspiss, indre løpere. Ja. Og to indre løpere. Mm. Som mest også. Mm. Og så to haffa da. På midtbanen, bak, ikke sant? Og så tre bak. Tre bak, ja. Så, ganske interessant det der da. Åpningskampen da vi har spilt oss opp i hovedserien, det var jo det var mot Sandefjord, og det var jo et topplag. Og vi skulle jo møte dem i semifinalen senere på året. Det her er 1960, ikke sant? Og der ledde vi 4-0 da. Men da ble vi overivrige da, vet du. Da skulle liksom, det var 4-0, så måtte jeg ha 5. Mm. Ja. Og så ble det 4-4. Så det sier litt om, men vi var veldig godt fornøyde allikevel. Mm. Ja. Det var det gamle VM-systemet, det der egentlig, sant? Ja, det er helt korrekt, ja. Det kaltes jo det. Ja. Ja. Hvor lenge var det systemet, var det måten å spille på? Husker ja, det endret seg ganske fort. Nå blir vi litt sånn, selv om jeg har vært til å glemme noe, da jeg beklager det. Men, Neida, det men du vet, det første laget da, som var også mest berømt for sin offensivitet, jeg tenker på Brasil i 58 da, 50. I Sverige, ikke sant? Det var det første laget som gikk av til fire bekker. Ja. De trakk ned en av vingene, sa Gallo, ned på midtbanen, og så en av midtbanespillere ned som stopper og stikker inn, sammen med den klassiske midtstopperen, som var Bellini. Og etter hvert så gikk vi jo den veien, ikke sant? Hvor fort smittet det over da? Ja. Cupfinale i 64, hadde dere gått over til å spille med fire bak da? Ja. Ja. Da var jeg i Vålerenga da, vet du, så akkurat laget kan ikke ta noe, eller det mesterskapet kan ikke ta noe ære for, snarere tvert imot.
For Rosenborg slo ut oss i semifinalen ut på her da. Mm. I 64. Men når du hadde vært i Oslo og i Vålerenga og bidratt der, og så kom tilbake igjen, da var det over i en ny fase litt spillemessig, var ikke det? Ja, det lignet veldig. Mm. Og det ble, vi skal ta det, men la meg liksom ta et skritt tilbake til gamle tida, for det var der, de som stiftet Rosenborg da. Mm. Altså, vi snakket om gleden ved å spille, ikke sant? Mm. Mm. Og jeg synes det er så forunderlig. De ville ikke være med, de møtes jo på Gjerdan. Ja, opp i skogen da, mm. på der lærerhøyskolen lå, ja. Ikke sant? Og de ville ikke være med i 14, for de ville ha spill, vet du. Ja. Så de kan ikke ha noe flere mm. medlemmer, fordi at de ville ha spill alle. Mm. Og det der liksom ha, glede ved å spille fotball, mm. det har liksom vært drivkraft da. Og liksom hele tiden da, være knyttet til det sportslige. Mm. Og med utgangspunkt i det med det sportslige og medlemmer da, mm. som også var spillere. Som husk på at Rosenborg, det var en liten klubb, vet du, helt frem til midten av 80-tallet. Mm. Altså når du kom inn i 77 du da, 77. Ikke sant? Så var det sånn at vi var færre enn 100 voksne medlemmer. Mm. Og det er noen få som har gjort en kjempejobb og skapt den tilhørigheten mm. og grunnlaget for det mm. som vi kaller for Rosenborg-filosofien da, ikke sant? Mm. Og derfor så, bare for å føle over til nåtid da, ikke sant? Så det er klart at Rosenborg må alltid være en medlemsklubb, for den er skapt som en medlemsklubb. Men det betyr jo ikke at vi ikke kan samarbeide med sponsorer, store bedrifter og sånne ting. Men det skal være på Rosenborg betingelser. Mm. Og husk på det at vi skyter inn det nå. Fordi at Rosenborg har jo vært igjennom den fasen med at vi har hatt et AS-styre. For da Rosenborg AS ble dannet da i 88. 87-88, med ja, banken da, det som opprinnelig var fokus altså, som opprinnelig var forretningsbanken. Og det hadde jo sammenheng med Klaus Berg, som er en av de markante rosenborgere som har vært med nesten helt siden starten, ikke sant? Og der var det to styrer, men vi fant ganske fort ut da, at det er ikke nødvendig det. Vi kan ha ett styre som styrer både klubben og AS-et. Og det har vist seg å være en veldig god modell. For det ble jo litt sånn, litt spøkefylt og sett med mine litt sånn, litt for sosiale øyne da, kanskje. Mens Rosenborg ballklubb da, altså klubben, det var jo, når det var styremøter, så var det boller og kaffe på klubbhuset. Mens når AS-et da, som bestod av folk, kjempefolk, ikke sant, fra bedriftslivet, så ble styremøtene ofte lunsjmøter på Britannia, vet du. Liksom for å sette litt sånn på spissen. Og vi fant ut at det var helt unødvendig. Det er jo de samme folka. Og nå er jo selvfølgelig da AS-et en del av, skal vi si, styret i Rosenborg Ballklubb. Men kameratskapet, medlemskapet, tilhørigheten, miljø, viktig bit av det hele. Ja, ja. Mm. Det er jo helt avgjørende del av det hele. Mm. Men da er det veldig viktig, vi tør å si det ordet, at
nå er vi i fremtiden, at det kan ikke bli sånn at, at medlemmer utenom styrer og liksom kan lage sine egne grupperinger som blir på en måte sånn små grupperinger eller klubber i klubben. Mm. Det går ikke. Mm. Nei, de må være rosenborgere. Mm. Og min opplevelse av det er jo at det er jo alt sammen. Men bare litt kort innom 71, Nils, for at da var du over i en ny rolle. Ja. Vi skal snakke litt mer om en trener, lederen og prestasjonsgruppa etter hvert, men først hadde vært der, og så tok du og røste over. Ja. Mm. Og vet du at vi du kan jo si at George Curtis han må nevnes i alle Rosenborgs historiske sammenhenger, for han skapte en dimensjon av, jeg kaller det analytisk fotball, ja. Mm. Det at man tenker gjennom hvorfor gjør man det, og hvorfor lønner seg å gjøre det og det. Mm. Han var jo en skikkelig gentleman, engelsk, og men han var mest opptatt av forsvarsspillet. Knut Næss har jo vært trener før da, på nesten, men det var jo deltid. Han hadde jo jobb ved siden av. Curtis var den første heltidsansatte. Men han var veldig defensivt orientert. Men hadde jo litt, han hadde jo det, skal vi si, utgangspunktet, at han hadde duoen da, Odd Iversen, Harald Sunde. Det hjalp det. Og det hjalp det. Mm. Og det, jeg sier at det og da var liksom resten av laget fungert veldig defensivt orientert for å skaffe de toene da sammen med hurtige vinger, Tor Kleveland, Tore Pedersen, ikke minst, ikke sant, altså, rom. Mm. Men det var først for dem, to av han som var avgjørende. Men så forsvant jo dem. Og da ble det krise, vet du. Mm. Da fikk du jo deres, vi ble jo mestere i 69. Mm. Og i 70 ble det nummer to. Men vi skåret jo et mål. 15-5 i målforskjell, hvis jeg husker feil. Ja, det er helt korrekt. Og tre av målene kom i de siste 2-3 kampene. Nemlig. Så det var nesten ikke baklengsmål. Nei. Og nesten ikke skåringer fremover. Nei, og nesten ikke publikum. Nei, men det henger sammen. Det henger sammen. Det ble lite, skal vi si, det var lite å se på. Mm. Ja. Det ble et gjes på styret da. Men jeg var jo på en måte utdannet, jeg må få lov til å si det, til å være lærer eller fotballlærer eller fotballtrener da, som hadde til og med hovedfag da, fra idrettshøyskolen i Oslo. Mm. Og fikk med en Thor. Og liksom en Thor, vet du, han gjorde en kjempejobb altså i Rosenborg. Og det gjorde han jo med landslaget også. Mm. Men han liksom forsvant jo på en måte ut av historien, eller fotballhistorien. Og det er veldig urettferdig. Mm. Jeg bare understreker at han var veldig arbeidsom. Mm. Og veldig systematisk. Men så var han da reservekeeper og assistenttrener. Mm. Samtidig. Men det var veldig nært forhold mellom, det var ikke noe sånn sjef og ikke sjef, han var mer en medtrener eller en assistent, når du ser baklengs på det. Selv om du kjenner meg også, jeg bestemte for det meste da også, men det var med veldig god hjelp til det riktige svaret gjennom en Thor. Men du tok med deg åpenbart noe fra 60 over i 71, og med den mer offensive satsingen og den angrepsviljen. Helt korrekt. Altså, der kommer vi helt tilbake til 60-tallet, ikke sant? Og,
og tog den, bygget videre på, det var jo George som innførte soneforsvaret i Norge. Mm. Og det kom fra England, og det var, det hette i England flat back four, som, og det fungerte jo, brukte jo det. Mm. Og så var det å tilføre da element som ga mye mer kollektiv angrepsfotball. Mm. Ikke gjennom spesielt individ, sånn som Odd og Harald, ikke sant? Men mer strukturert tenkning på samme måte som Curtis tenkt struktur defensivt, så begynte du å ta det med over i struktur offensivt. Helt korrekt. Mm. Det begynte da. Og så, hvis vi bare hopper igjen, 77-79. Ja. Det var et lag i oppløsning som du hadde vært inn og reddet flere ganger i, på slutten av, altså mot slutten av 70-tallet. I 76 var det en redningsaksjon i 76. Ja. Og så i 77, da jeg kom inn, og da var vi... Da var det ikke mye å redde. Nei. Nei. Det var helt i... Liksom de veteranene da, de hadde i grunnen gjort sett. Mm. Men så fikk vi da, og der er du en veldig viktig del, sammen med... Det er jo to andre da, som spilte seg inn på laget. Det var en Øyvind, Husby. Mm. Som vi vel hentet fra Heimdal, tror jeg. Riktig. Kan det stemme? Ja. Ja. Og Knut Torbjørn. Mm. Og hvor han kom fra, vet vi jo. Det vet vi. Og dere var jo kamerater, alle tre fra guttelandslaget, tror jeg. Det var vi. Ja. Og det var noen flere også. Jeg lurer på. Men det var flere ungdommer. Mm. Men jeg husker bare veldig godt den satsingen, Nils, som du gjorde den gangen på, skal du si, oss som var yngst. Fordi at vi... Hadde du rykket ned, det var jo toppserien, og da startet du med en 16-åring, en 17-åring, en 18-åring og en 19-åring i samme kampen. Og det var ganske sjelden på den tiden der. Ja, ja da. Så var det en generasjon med Jan Hansen, Øystein Vormdal, Svein Grøndalen var jo der fortsatt, så det var jo noen igjen i en mix. Ja, men så bygde du nytt. Men så bygde du nytt da det hadde vært nedrykk i 77. For 78 så begynte du å bygge nytt lag igjen. Ja. Da hentet du blant annet Harald Sunde, med litt nedsegget brystkasse, men fortsatt blikket og passningsfoten, for å gikk deg en rolle. Ja, og det var jo nettopp for å ha en på banen som liksom kunne, og det uttrykket liker jeg veldig godt, sånt, det var Curtis-uttrykk, det du engelsk da. Leading by doing, ikke sant? Mm. Altså, du leder gjennom det du gjør. Altså, jeg burde ikke si, Harald sa ikke så mye, vet du. Mm. Men det han gjør er veldig synbart positivt, og så overførbart da, ikke sant? Mm. Så han var, og det var jo et skup, og jeg glemmer jo aldri, han skåret jo aldri på høyet mens han var på topp, men han skåret en avgjørende mål, det er mulig at du husker på det du var. Han sto nesten på kne og hedda inn 3-1 på Rødfoss. Mm. Husker du det? Den husker jeg. Ja. Det er helt utrolig. Mm. Og liksom, sånn Harald synes jeg jo at ikke han står på sokkel, skulle jeg si. Det er liksom, han er også, Harald sto aldri i fremste rekke, han, vet du. Nei, det er jo ganske interessant. Vi hadde tapt da semifinalen, og jeg skåret selvmål. Det var den, ja. Mm. Det var den i Mjøndalen. Mjøndalen, ja. Og så det var stas da, vet du, med cupen, ikke sant? Mjøndalen har jo vært en stor klubb, men Rosenborg var jo liksom med landslagsspillere, altså. Han som leder da, middagen etterpå, vi kaller det bankett, men det er middagen etterpå, så at kan de tre landslagsspillere på Rosenborg reise. Mm. Og det gjorde vi jo da. Og så
det var mye folk da, vet du, så han som liksom hadde ordet da, han spurte, ja, men Harald Sunde, og da kom det fra Odd, vet du, han står, så han var ikke så stor, og han var ikke i fremste rekke, men hadde veldig stor betydning for utviklingen av det som da ble Rosenborg-fotball, når vi kommer frem på det 90-tallet. Vi snakket litt siden om det er noe med dette her, den veldig få som bærer sammen i perioder, som du sa. Ja. Jeg tenker i 77, også når klubben lå med litt med brukket rygg, det var ikke mange personer som var med og tok tak og løftet opp og gjorde at det ikke bare ble et pokalskap igjen av Rosenborg Ballklubb. Ja da, men det var... det er bare rett og galt i det du sier nå. For det var ikke så mange sånne markante ledere, men det var mange... Det var da liksom 60-erne kom på banen igjen. Det var da liksom... Eldar hadde jo posisjon i kommunen, ikke sant? Og Klaus Berg, direktør i forretningsbanken, som ble bygd opp til Fokusbank, ikke sant? Og så videre, og så videre. Og da liksom ble det en sånn samling i botten, altså. Det var liksom, her må vi stå på. Og da fikk vi klubbhuset. Og da kom brakka. Så kom brakka. Og så kom banen, eller banen da. Nygårdsvold først. Nære brakka, den Nære første banen. Og da begynte jo da liksom det å bygge opp en stor klubb, ikke sant? Og det med tilhørigheten, ikke sant? At vi var veldig få. Vi må ikke glemme rollen oppi der nå, ikke sant? Og mange flere skulle være nevnt. Vi kan ikke nevne alle. Men vi var ikke så mange. Men de som var der, blant annet Egil Nygaard da, som spilte i 1960, og man kom på banen igjen, og skapt en ny sånn giv i Rosenborg. Og du selv ble jo en veldig viktig del av det som spiller, sammen med de andre ungdommene der da. Vi klarte å spille oss opp i 78, og det var helt avgjørende. Ellers så kunne vi, som du sa, faktisk ha vært et premieskap vi også. Men da fikk vi et sted å være, etter hvert et sted å trene, og kunne begynne å bøge mot det profesjonelle, moderne Rosenborg, som da kom i 88. Og så kom håndverkerne tilbake av den 60-generasjonen og var med bygd. Sånn at klubbhuset ble jo en identitet, som du sa, et sted å være. Helt klart. Og derfor så var det i grunn min idé det at når det liksom det kjempeflotte komplekse Lerkendal stadion, det moderne, at klubbhuset måtte vi ha. For der ligger da sjela, og der ligger da filosofien, altså, eller grunnlaget for filosofien, ikke sant?